Byen Bodø med sine knappe 50 000 innbyggere er kjent for sine stolte fotballtradisjoner gjennom Bodø-Glimt. De spiller for tiden i første divisjon, men satser knallhardt på opprykk til Eliteserien. Og til å hjelpe seg med det har de hentet to tvillingbrødre fra Nord-Troms, nemlig Thomas og Vegard Båtnes Bråten. Glimt-trener Cato Hansen er klar på hvorfor de ble hentet til klubben. Altså, det er jo to gode fotballspillere, da. Uten tvil. Behovet vårt tilsa at vi skulle gjøre det. Og de er nordnorske gutter og har bevisst over lang tid at de holder mål og har den kvaliteten som vi var ute etter. Så vi syns det var en naturlig greie å hente i begge to. Så ut ifra det de har levert til nå etter de kom hit òg, så ser det ut som at det har vært et godt valg. Guttene, som er født med 12 minutters mellomrom, har funnet seg vel til rette i leilighet på Aspmyra stadion, og de er varme i beskrivelsen av sitt søskenforhold. Nei, jeg må kanskje si at han oppfører seg veldig bra, for vi er jo ganske like i stilen her, så... Nei, han er en fin fyr. Vi som søsken går nå veldig godt overens, i hvert fall, og prater nå om det meste, og har en god kjennskap og forståelse i hvordan vi forholder oss til hverandre, så det er veldig kjekk bror og kamerat i tillegg. Da, så det. Vi er veldig like. Vi har veldig lik personlighet også utenfor banen. Så på banen kan man være litt ivrig og voldsomt vinnerinstinkt på begge, vil jeg si. Men utenfor banen så er det stille og rolig og snille gutter. Tidligere lagkamerat og nå Tromsø-spiller Magnus Andersen kan fortelle om to snille, men ærgjerrige tvillinger. Jeg har vært spilt noen sesonger med guttene, og først jeg kan si det at det er vanvittig vinnerinstinkt på begge guttene. De hater å tape, og det har vært episoder der hvis de taper på trening, så forsvinner de fra åstedet ganske kjapt etter trening. Så de er i hvert fall glad i å vinne. Tromsø-trener Per-Mathias Høgmo kan avsløre at han har god tro på brødrene i den kommende sesongen. Begge de to har jo vist seg som habile spillere, og jeg syns det er artig at de er kommet til Glimt nå. Det er et godt miljø for de å komme. Det er en klubb med toppfotballtradisjoner, og de kan være med og kjempe i toppen av Adeccoligaen og kanskje være med å få seg en tippeliga-eventyr sammen med de. Så jeg tror det var et fint steg for dem. Selv om de ser frem til Glimt-livet, innrømmer de at det var vemodig å forlate Finnmarksklubben Alta, hvor de spilte forrige sesong. Det var egentlig ønsket om å få en litt mer profesjonell hverdag og se om jeg kunne ta enda et steg til å gjøre det. Da. Så, men ja, selvfølgelig var det jo litt vemodig å forlate Alta. Og når man følte man hadde vært med på å bygge opp noe som ikke har vært bygd der før. Er det samme svaret fra deg, eller? Ja, det mitt er litt mer todelt. Det ene er på den økonomiske biten, siden jeg var under kontrakt med Lokeren i Belgia. Og det ble da sagt at jeg måtte kjøpes fri da, og Alta var ganske tidlig og sa at det der ble nok litt i meste laget. Så sånn sett, jeg har ikke hørt fra Alta den siste høsten der nå, og det var... mye på grunn av det. Og så for egen del også, så kjente jeg på at over tid så har jeg lyst til å prøve å bli en tippeligaspiller og spille fast på et tippeligalag og ikke bare være innbytter som man har vært i Tromsø. Og jeg kunne ha valgt en klubb nå allerede fra 2012, men følte på det å ta et lite steg i riktig retning var... Det er jo veldig Glimt, en klubb som forventes i hvert fall å være i toppen av Adeccoligaen og kanskje kjempe om opprykk. Ernst Pedersen, far til den profilerte Premier League-stjerna Morten Gams Pedersen, tror tvillingene har en fin fotballframtid i Bodø. Nei, det er jo, nå er det jo å prestere i Adecco og gjøre det veldig bra her. Så er det jo veien med Glimt, det er jo da mulig å kjøre opp i tippeligaen. Og det er der jeg vurderer dem nå til å ha potensialet til å spille. Og det er jo denne perioden nå frem til dem er 27, som er utrolig viktig. Og da kan de liksom gli videre på den erfaringen. Så spilletid, litt høyere nivå enn det de har vært på tidligere, og litt bedre medspillere.
Og at de får masse spilletid, gjør at selvtilliten og det øker, og dermed så tror jeg at prestasjonene så blir bedre. Så tippeliganivå på gutta nå, og så får vi se. Man vet aldri. Det er mange som blir gode etter at de er fylt 27 også. Men det å bli toppidrettsutøver, det tar tid. Det er ikke bare å knipse. Det er ikke nok å være på ungdomslandslag og guttelandslag. Da er du i en utviklingsfase. Og den anser jeg nå mer eller mindre at de er ferdige med. Så de har gode muligheter nå, fordi at de har gode holdninger. Og trener Cato Hansen har følgende beskrivelse av brødreparets fotballferdigheter. At jeg møter dem hver for seg, så sliter jeg med å se forskjeller, men på banen så ser jeg forskjell på dem. Men altså, Thomas er vel en litt mer ledertype på banen, er mye tøffere og er litt mer fysisk robust som spiller. Som forsvarsspiller så har han vel noen av de tingene som jeg ser etter, i hvert fall. Han er en tøff duellspiller og har faktisk en veldig god passningsfot og forståelse for spillet. Vegard er en veldig positiv overraskelse, for å være helt ærlig. Jeg trodde ikke han var så god i det vanlige spillet som han er nå, som han har sett på trening. Jeg trodde han kun var en målskårer som for å snoka inn i feltet og satte skåringen. Men han er faktisk en kreativ fotballspiller som er like god å spille i andre god som da akkurat det her å score mål. Så han har noen skills sagt, som overrasket oss stort når han kom hit og begynte å trene med oss. Og det setter vi jo egentlig veldig, veldig, veldig stor pris på, da, for han er en god fotballspiller. Aspmyra er for tiden snølagt, men når gresset blir grønt, er målet opprykk til landets høyeste divisjon. Det er jo et mål om å røkke opp, det er jo målet. Om man klarer det i år, eller om kanskje neste år, det har man jo ingen garanti for. Det er flere gode lag i Adecco-ligaen nå. Og flere lag som det forventes skal være med å knive i toppen der. Og det blir en fight, og Adecco-ligaen er jo en ganske røff serie sånn sett, med mye fysikk. Så det omgjør å være med når toget går, så vi får se. Men målet er å røkke opp, det er det. Det var et ønske om å ta et steg i den retningen at man blir eliteseriespiller. Så det er absolutt et mål da, og jeg er også ganske sterk i tro på at det kanskje er allerede i år. Det er et spennende slag da, så hvis vi får samkjørt oss nå da, det er flere nye, så da tror jeg absolutt det kan bli et spennende år i Bodø.